Store maskiner og mekanisk verktøy overtar mer og mer av det tunge og tidskrevende arbeidet i jordbruket, så vel som på alle andre felter. På landet, i byene og i våre hjem er vi omgitt av mekanikk og teknikk, hjelpemidler som etter hvert er blitt uunnværlige for de fleste landene. Og utviklingen setter bare videre. Overalt hvor vi beveger oss, ser vi produkter og hjelpemidler fra vår største industrigren, verkstedindustrien. Jenta som stiller opp, vet det kanskje ikke. Men inne i reiseradioen finner vi ørsmå transistorer mellom rekken av trykte strømløp. Hun som loddet det hele på plass i mønstret, arbeider i verkstedindustrien. Mannen som merker og knapene til 20.000-tonneren på skipsverftets bedding har også sin arbeidsplass innenfor fellesbegrepet verkstedindustrien. Så stor er altså spennvidden innenfor denne industrien. Fra smått til stort, overalt kreves en økende presisjon fordi teknikken som omgir oss stadig blir mer komplisert. Fagutdanning blir stadig viktigere, og landets mange yrkesskoler har jern- og metalllinjer som gir de grunnleggende praktiske og teoretiske kunnskaper for en hel rekke yrker innenfor verkstedindustrien. Ett eller to år ved yrkesskolen gir et tilsvarende fradrag i læretida som til sammen er på 3 eller 4 år. Enkelte bedrifter har også egen skole, som helt eller delvis erstatter yrkesskolen. Men først må man velge veien å gå. Og her kommer arbeidskontoret under bilen. Arbeidskontoret finnes rundt omkring i hele landet. Og dit hører også yrkesveiledere, som gir nyttige opplysninger og trygt materiale om fremtidsmuligheter innenfor ulike yrkesgrupper. Og det er ikke få. Arbeidspsykologen kan så med sine spesielle prøver opplyse ungdommen i hvilken retning som deres spesielle evner og anlegg går. Sikte og mål er viktig, ikke bare på prøvesliteren på våpenfabrikken, men for alle som ønsker en fagutdanning. Planlegging kreves på alle felter. Tegneren her passer inn de siste detaljene til båten der ute. Etterpå kan sveiserne sette puslespillet sammen. Nesten fra første dag får lærlingen gjøre sin del av enhet. Typisk mannfolkarbeid er blitt en jentejobb. Hvorfor skal jenter bare si noe også? I andre verkstedet slites det til som skal bli så tenkt. Først har modellsnekkerne laget sin modell i tre, og formerne kaster sand under før finjobbingen kan ta til. Støperiarbeidere leser av temperaturen
og sørge for at hver form får den riktige mengden strøm. Støperiet har levert delene, så blir det mekanikers oppgave å sette dem alle sammen til helheten. En turbin som senere skal være med å gi oss elektrisitet. Denne plata skal bli et rør, en del av alle andre som skal lede vannet ned til den nye turbinen i kraftverket. Faglærte merkere sørger for at alle dimensjoner blir nøyaktig merket opp før andre fagarbeidere slipper til. Maskinarbeideren skal kunne beherske en rekke forskjellige hjelpemidler, hvert til sitt bruk. Slitningen arbeider med enda større nøyaktighet når valsen dreier den 40 år til å være med. En boremaskin kan være så lang. Fagarbeideren må kjenne alle muligheter de ulike verktøy har. Kontrollerer på fast med sin maskin. Lager kanskje bedriftens fagarbeidere hver sin lille del på det som en gang skal bli en stor enhet. Representanter for en riktig yrke står bak det endelige resultatet. Verksted arbeider montører og elektrikere hånd i hånd på lokomotivet som skal gå i malmtransport. For ikke mange år siden så lokomotivene vanligvis slik ut.
Vi er på full fart inn i fremtiden. Norsk verkstedindustri får stadig nye og spennende oppgaver som skal løses. Denne gangen har vår industri bygget en boligplattform som kan lete til olje i Nordsjøen. Men for å styre fremover trenger vi alltid instrumenter som kan hjelpe til med å gi oss retning. Lygrunn arbeider med komplisert redskap, men nå kan han nesten lese på meteren hvor han befinner seg ved hjelp av dekkanavigasjonsutstyr. I bruk er dekkasystemet lettvint, men nettopp derfor blir konstruksjonen komplisert. Elektronikken kommer stadig til å spille en større rolle også i verkstedindustrien. Ved å trykke på en knapp kan vi nå helautomatisk tegne opp en gøya liten elefant. Men innretningen her skal først og fremst brukes til å skjære opp store skipsplater etter nøyaktig lov. Automatisering krever økt innsikt, og veiene til videreutdanning for fagarbeidere er mange. Behovet for arbeidsledere og teknisk personell øker stadig. Mange velger å skaffe seg flere kunnskaper gjennom tekniske skoler. Den aller høyeste utdanning gir Norges tekniske høyskole i Trondheim. Gjennom fagopplæring kan en i dag nå helt inn. Og her er teknikk blitt til vitenskap. I skipsmodelltanken ved høyskolen prøver en ut båtene ved hjelp av en modell. Hvordan skipet kommer til å tre seg på havet lenge før den aller største dagen på verftet. Skipsnåten. Sektor, i verkstedindustrien tar alle sin del i utviklingen mot fremtiden. En fremtid vi er med på å skape allerede gjennom et av livets viktigste valg, yrkesvalget.